Hallo alle sammen, det er Madboksen her. Velkommen tilbake til en ny episode av Super Mario 64 i Super Mario 3D All Stars, ikke Super Mario 3D Land, som jeg sa i en eller annen episode. I denne episoden skal vi fortsette opp i andre etasje. I forrige episode tror jeg vi gjorde ferdig Wet Dry World, som jeg ganske fornøyd med, for det en bane jeg ikke noe fan av. Så jeg slipper å gå tilbake til den, jeg veldig fornøyd med. Nå skal jeg faktisk gå til en av mine mer likbare baner, så hvis vi tar runden rundt her. Og så hopper vi inn i dette lille bildet med disse store soppene på. Hvis jeg kommer meg inn, det skulle tydeligvis ikke være så veldig Mario da. Hæ? Nei, seriøst? Herregud, så vanskelig det skal være å komme seg inn i bildet. Jeg har aldri hatt så mye problemer med det der før. Scale the mountain! Oho! Ok, så vi må klatre oss opp hele fjellet. Og et lite tips. Hvis dere vil ha en liten snarvei, så gå bort her som ekstra liv her. Og bare kast dere ut for. Dere må ta sånn leap of faith, for da blir tatt rett opp her. Litt høyere opp på fjellet, så slapp det å gå hele veien rundt. Veldig kul måte, for å si det sånn. Sparer en ganske mye. Sparer en del tid ved å gjøre det der. Ignorerer Shy Guy'en. Jeg kunne sikkert brukt Shy Guy'en til å komme over her. Men, oh my god! Jeg anbefaler å ta en long jump der, i stedet for å rulle på pinnen. For jeg synes det mye vanskeligere å rulle på pinnen enn å faktisk bare ta en long jump. Det funker som regel veldig bra! Oh my god, de ballene går jo overalt! Skulle tro nesten de hadde sitt eget liv! Oh my god, jeg klarte det uten å faktisk bli tatt. Det er nesten... Det er ganske crazy at det der faktisk fungerte. Det hadde jeg nesten ikke trodd det skulle gå. Men jeg klarte meg. Så jeg er mucho fornøyd. Så tar en liten snarvei opp her. Skulle egentlig gått rundt der også, men jeg tok enda snarvei. Og her er vi på toppen av fjellet. Det gikk jo veldig fort. Here we go! Dette her er faktisk en av mine favorittbaner. Jeg er veldig glad i Tall Tall Mountain, tror jeg det heter. Scale the mountain. Ok, la oss hoppe tilbake igjen inne i Tall Tall Mountain. Jeg tror i hvert fall det er Tall Tall Mountain heter. Ja, det er det. Mystery of the Monkey Cage. Ok, vi så en ape, og jeg fortsetter fremdeles å ta den veien her. Så slipper jeg å gå rundt hele der, spare en del tid på det. Jeg tar den fine shortcutten som befinner seg her. Anbefaler på det sterkeste å ta den snarveien. Det er så trygt, jeg lover dere. Det finnes ikke noe tryggere å gjøre enn å bare kaste seg utfor på den måten. Men det er faktisk ikke den apen der vi skal gjøre noe med. Man skulle kanskje tro det, men nope. Det er ikke noe med den apen der å gjøre. Vi må egentlig på toppen av fjellet igjen, så vi må gå samme veien som vi nettopp var. Mens vi dodger alle disse svarte ballene, så ikke de moser oss, for det hadde vært litt kjipt å blitt most av de. Klarte meg det igjen? Det er ikke dårlig, så to av to ganger har jeg klart meg. Og jeg hører aper et eller annet sted, så jeg tror vi nærmer oss, folkens. I can hear the monkeys. Da tar vi en liten snarvei opp her igjen. Den beste snarveien ever. Her er apen. Det vil gjøre at du vil fange apen. Og det var egentlig ikke så vanskelig. Au, la meg gå, Ukiki! Jeg bare leket litt rundt. Kan du ikke ta en vits, eller? Jeg skal fortelle deg hva. La oss bytte. Hvis du lar meg gå, så skal jeg gi deg noe veldig bra. Så, hva med det? Skal vi befri ham? Ok, da, ape, du kan gå. Så, nå må vi bare følge etter Ukiki her, og se hvor han tar oss hen. Du kunne gått litt fortere, Ukiki. Du er ikke så veldig rask, må jeg si. Og der har vi cage-et de snakket om, eller buret. Apeburet. Og vi trenger apens hjelp for å komme oss inn i den og ta stjernen. Ihihihi! Ok, Ukiki, gjør jobben din. Og der, ved hjelpen til Ukiki, så fikk vi stjernen! Oh my god, tenk om jeg treffer! Ja, jeg traff! Amazing, jeg traff den. Jeg tok en sånn leap of fate der, rumpeplask of fate, og det lønte seg, for jeg traff stjernen rett på revva, måtte jeg på å si. Men vi er jo ikke ferdige, vi må tilbake igjen, det er flere stjerner som gjenstår her. Og nå er det Scary Shrooms, Red Coins. Jeg tror jeg tar 100 coin missionet senere, faktisk. Så nå fokuserer vi oss kun på røde penger. Mest fordi at jeg har følelsen at hvis jeg skal gå for både 100 coins og red coin stars, så kommer jeg til å devve på et eller annet punkt, sånn som det der, ja. Vi prøver en gang til, og denne gangen skal jeg prøve mitt beste på å ikke dette ned i The Eternal Abyss. Så la oss long jump over her, som en bra, flink Mario. Og her har vi fire av de røde pengene. Så må vi bare klare å komme oss over her uten å dø. Og det er lettere sagt enn gjort. Spesielt med disse tynne små soppene som de her. Ok, der fikk vi alle de fire som var på soppene. Det var faktisk ikke så vanskelig som jeg skulle ha det til.
Resten av de røde pengene befinner seg her, så de ganske nærme hverandre hvis vi ikke kan dette ned. Jeg vil helst ikke skli av banen, og gud, den kameramikeren her var ikke veldig bra for meg, ass. Ok, så de røde pengene er liksom, scattered rundt her. Her fant vi en av de. Så tror jeg den andre er liksom oppå her hvis vi klarer å ta en sånn sidejump, Mario. Eller så kan vi ta en backwards jump. Det funket veldig dårlig. Nå føler jeg at jeg bare surrer, men kameramikeren er ikke veldig sånn på min side i dag, altså. Må jeg si. Der! Ok, da har vi 6 av 8. Der går egentlig ganske fort. Der ser jeg penge nummer 7, og så er det penge nummer 8 som befinner seg et eller annet sted her, den og litt lenger opp. Dette er ikke en veldig bra kameravinkel, jeg ser så vidt hva jeg driver med. Oi, det var ikke den veien jeg trodde jeg sto. Så er det et eller annet som driver, kaster steiner på meg. Vet ikke helt hva jeg synes om det. Hopp. Der! Har vi vår siste røde penge, og så må jeg komme meg til den soppen her uten døve. Hvor er den? Er den rett nedenfor? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror jeg hopper meg sånn sakte og sikkert ned, sånn at jeg ikke døver. Det var skikkelig kjipt å dette ned nå. Ok, ja, der er den! Så jeg bare hopper over her nå. Der, vet du. Der fikk jeg til det. Faktisk ikke så veldig vanskelig rød pengestjerne. Det jeg har døvet på der mest før, er når jeg skal hoppe på de soppene i starten, for jeg pleide å skli av. Men nå gikk det egentlig ganske greit. Jeg tror den verden her kommer til å gå ganske fort. Tolton Mountain er en ganske lett bane egentlig, og det er en bane jeg er veldig glad i tillegg. Så kanskje det er derfor det føles som det går mye fortere, men disse stjerner her er ikke så veldig vanskelig. Det er ganske sånn greie å forstå seg på. Det jeg ikke ser veldig frem til er 100 pengestjernene, fordi det er ganske lett å dette ned her altså. Jeg har ikke gjort det enda. Mest fordi at jeg har følelsen at jeg skal gå for både 100 coins og red coinstar, så kommer jeg til å døve på et eller annet punkt, sånn som det der, ja. Men det betyr ikke at jeg ikke kommer til å gjøre det. Ok, nå må vi fortsette oppover fjellet igjen. Og så må vi se etter en mystisk wall! Det sto at, oh my god, er det mulig? Hvordan er det der mulig? Kan noen fortelle meg det? Hvordan det der faktisk er mulig? Men jo, vi må opp... Ok, da tok jeg snarmen opp her igjen. Denne gangen må jeg ikke dette ned. Jeg skjønner ikke helt hva som skjedde. Mario tok liksom tak i enden av fjellet, og så bare slapp han og datt ned til sin død. Så det var jo veldig, veldig fint. Jeg vil ikke at det samme skal skje igjen. Hva står det her egentlig? Beware of falling walls, eller noe sånt? High winds ahead. Ja, men altså, vi må se etter en litt sånn mystisk ting i veggen. Liksom at hvis veggen ser litt annerledes ut, den burde, den sikte seg inn på meg. Den også! Oh my god, la meg komme meg forbi... Dette er ikke innenfor. Dette er virkelig ikke innenfor! Ho! Ok. Jeg er fortsatt trygg. Jeg føler meg ikke helt trygg, men jeg har i hvert fall fått litt mer liv enn jeg hadde. Ok, det der likte jeg ikke helt tatt, men har jeg gått forbi det stedet? Nei, jeg kan jo ikke ha gjort det. Jeg tror ikke jeg har gått forbi den. Nei, her borte er den. Så, hvis du ser den skyen, så er du på rett sted nesten. Og... Nei, det er ikke den. Men det er en sånn vegg som ser litt spesiell ut her. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan du skal finne den, med mindre du bare leter veldig. Du må nesten vite at den er der. Selv om stjernen heter Mysterious Mountainside, men uansett, det er ganske sånn... vanskelig å skjønne hvor den kan være, med mindre du liksom... bare høgger veggen da, holdt jeg på å si. Og ja, en grunn til at jeg ikke er så veldig fan av 100 stjernemissionene på denne banen her, er fordi at mesteparten av pengene er inne i denne sliden. Og da er det en stor sjanse for at stjernen kommer til å spåne inn i selve sklia. Oh my god! Så den kan spåne inn på et veldig farlig sted, og det er ikke så veldig, det er ikke så veldig heldig. Men det er nesten det du må gjøre også, for jeg skjønner ikke hvordan du skal få tak i 100 penger ellers. Fordi du kommer jo ut et sted når du er ferdig med sklien. Men så bare lurer jeg på om det går an å komme seg... For vi lander den boksen her når du er ferdig med stigen. Ah, ok, du kan hoppe ned! Ja, men da er det ikke så farlig. Da tror jeg jeg kommer til å samle pengene inn i sklien først, og så hoppe ned. For da passer på at i hvert fall pengestjernen ikke spåner inn i sklia. Vi hopper tilbake igjen. Jeg tror vi kan fint fullføre... Oh my god. Det skal ikke være lett, tydeligvis. Men jeg tror vi kan klare å fullføre hele Tolton Mountain i denne episoden, så la oss ta Breathtaking View from the Bridge. Breathtaking View from the Bridge?
Hvilke stjerner de snakker om nå? For å være ærlig, folkens. Jeg har igjen to stjerner her. Jeg husker den ene, for den så vi nettopp. Og den siste stjernen her... husker jeg faktisk ikke. Så er det veldig... hvilken stjerne er det jeg mangler? Breathtaking view... nei, du våger ikke. Du våger ikke! Oh my god. Men hvilken stjerne er det jeg mangler? Breathtaking... ja, nå husker jeg... oh my god, nå husker jeg det. Oh my god. Nå vet jeg hvilken stjerne jeg mangler. Ok. Jeg bare sånn, jeg skjønte ikke hvilken stjerne det var jeg ikke kom på som fantes her, men nå husker jeg det. Så, ikke noe bekymre seg for, folkens. Jeg vet nøyaktig hvilke stjerner det er jeg skal ta nå. Denne gangen slapp jeg å bli tatt av den purple grapen, så det er jeg veldig fornøyd med. Det man kan gjøre her, man skal egentlig gjøre noe annet da, men jeg gjør sånn her i stedet, for det er mye kulere å gjøre sånn her. Long jump fra loggen, land på soppen. Og ta stjernen. Nå fikk ikke jeg det til, men det er det vi skal gjøre. Det er egentlig ikke sånn du skal ta den stjernen. Det som man egentlig skal gjøre er at man skal aktivere kanonen og så skyte seg til den. Men jeg synes det er mye lettere å gjøre det på min egen måte. Det eneste dumme er at du har ikke helt kontroll på hvor du hopper av, for det er ikke så lett å se alltid. Men jeg, det er i hvert fall måten min å gjøre det på. Hvis dere vil, så kan dere aktivere kanonen og gå til kanonstedet og skyte. Kanonfyren er nede her et sted. Der er kanonen. Der er Pink Bob-omb, så hvis du vil aktivere kanonen, bare snakk med Pink Bob-omb. Også på en av de soppene i starten der de røde pengene er, så finnes det en warp som tar deg til kanonstedet. Oh my god, går det der? Jaha! Jeg datt nesten det, men vi fikk det til, folkens. Vi fikk det til, vi longjumpet til den soppen der. Da er det kun én stjerne igjen, samtidig med den 100 coin star. Så jeg får se, kanskje jeg går for 100 coinstar først, og så avslutter vi med å ta breathtaking view from the bridge. Jeg tror vi gjør det, folkens. Jeg tror det er den beste tingen vi kan gjøre. Så det jeg skal gjøre aller først, er å gå opp til sklien og få de pengene unnagjort. Og så kommer jeg til å gå rundt fjellet og samle resten av pengene. Jeg bare håper at jeg ikke detter ned. Ok, da var vi inn i sklien. La oss prøve å få tak i så mange penger som overhodet mulig. Jeg håper dette er en lett 100 coin mission, men jeg tror kanskje ikke den er sånn super lett. For å være ærlig, for jeg tror det fortsatt er en del penger vi må samle på... på fjellet. Å, herregud. Det var skikkelig scary. Det er ikke like generøse her som det er i den der sklien på vinterverdenen, altså. Jeg går glipp av en del av de, men jeg har fått tak i de fleste. Ok, vi har 64, så vi må bare finne sånn 36 til her et sted, og jeg tror vi skal klare det. Au. Ok, nå er vi tilbake til starten, og da kan jeg begynne å samle penger. Boing, boing. Oh my god, jeg har 99 penger. Åh! Det spawnet inn en bombe. Det var scary. Ok, jeg trenger en penge til. Og der er vår siste penge som vi trenger. Det er på et ganske skummelt sted, men vi får det nok til. Og der har vi stjerne nummer 2 også. Vi starter opp med å ta den der. Nice. 100 coin star. Jeg kan longjump inn dit. Det er litt scary, så for å sikre meg selv, skal jeg aktivere den switchen her, det er det jeg egentlig skal gjøre. Fordi hvis du gjør det, så kommer den til å plassere en blokk foran fossen som du kan stå på. Som gjør ting litt lettere, for å si det sånn. Hvertfall når jeg datt der! Hvertfall siden jeg krasjet i taket, så hjalp meg veldig at jeg hadde den blokken der. Ok, nice. Da blir jeg faktisk ferdig med hele Tall Tall Mountain.
tok ferdig 100 coin mission og alle de andre missionene, og litt trist at vi ferdig allerede, for det faktisk en av mine favorittbaner, men sånn det. Uansett folkens, da runder jeg av her, så hjertelig tusen takk for at dere så på denne videoen av Super Mario 64 i Super Mario 3D All-Stars. Husk å abonnere på kanalen, like videoen og kommentere igjen for, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!